Répétition de grammaire avant les vacances d'automne. On va commencer par les verbes. Verbene. Generelt kan man si at verbet har en viktig plass i setningen, og den er ofte hovedplassen. Det fins forskjellige tider, og det er flere utsagnsmåter som vi kan uttrykke via indikativ, imperativ og konjunktiv. Indikativ brukes i utsagn som beskriver en virkelig handling. Imperativ brukes i utsagn som uttrykker en befaling, et påbud eller lignende. Og konjunktiv brukes i utsagn som uttrykker at noen er for eksempel tenkt, mulig eller ønskelig. Videre kan vi se at det finnes verbets grunnformer, og det er 3 av dem. Infinitiv, presens og partisipp. Av disse kan man lage alle de andre tidene. Og verbene er delt i 3 grupper, og det er også sagt 3 konjugasjon. Det er ER-gruppen, for eksempel parler. IR-gruppen, for eksempel finir. Og RE-gruppen, for eksempel vendre. Og disse verbene er modellverb. Nederst til høyre kan dere se en citation de Molière, qui est un auteur célèbre de pièces de théâtre. Veux-tu toute ta vie offenser la grammaire? Qui parle d'offenser grand-mère ni grand-père? Alors attention à votre prononciation. Nå er det noen generelle betraktninger angående verbene. Når infinitiv, presens og partisipp er på plass, har man et godt utgangspunkt for å skjønne hvordan alle de andre tidene er bygd opp. Det dannes nemlig alle ved hjelp av stammen, la racine, i en av de 3 grunnformene. Og deretter legger man til andre endelser som følger et visst mønster. Så det er å kjenne dem og pugge dem, tenker jeg. Her er dere en tidslinje som representerer presens, for présent, fortid, passé, og fremtid, futurum. For å på en måte vite at man snakker i passé, da har man det vi kaller det sånne tidsmarkører, små ord, som forteller oss hvor vi er på tidslinjen. Hier, det er i går, autrefois, det er i gamle dager, avant, det er før, auparavant, det er enda lengre i fortid, og så har vi si, som er kondisjonalis, hvis. Når det gjelder presens, vi har også tidsmarkører, kanskje flere enn de 2 der. Aujourd'hui, i dag, en ce moment, i dette øyeblikk. Og futurum, da har vi også noen markører, for eksempel plus tard, senere, demain, i morgen, à l'avenir, i fremtiden, og bientôt, snart. Da har vi under imparfait, som er egentlig ganske langt i fortiden. Vi har endelsene, som dere ser her. AIS, AIS, AIT, IONS, ISZ, AINT. Også i présent de l'indicatif har vi S, E, X, AI, O, SX, O, DATE, det er avhengig av hvilken verb det er, hvilken gruppe, ONS,
essaie, og så ent. Og i futur simple, som er den enkelt futurum, enklest også, da har vi RAI, RAS, RA, RONS, REZ og RONT. Det er kanskje litt enkelt, men det er kanskje greit å ha den tidslinjen i hodet, så dere kan orientere dere. Nå skal vi prøve å se forskjellen mellom de to fortidene på fransk, passé composé og imparfait. Passé composé tilsvarer norsk perfektum, men brukes langt hyppigere enn i fransk. Særlig muntlig, så vær obs på det. Det brukes om avsluttet handling eller tilstand, ofte en rekke påfølgende handlinger også, i forbindelse med det. For eksempel, je suis arrivé, j'ai bu un café, j'ai mangé un croissant, je suis parti au travail. Da ser dere at det er en del handlinger som har skjedd etter hverandre. Det brukes også om en begrenset tidsrom over spesielle tidsuttrykk som longtemps, toute la nuit, pendant 3 jours. For eksempel, j'ai marché longtemps, j'ai lu toute la nuit, det brukes i forbindelse med et bestemt eller begrenset antall gjentagelser. For eksempel, le telefon har sonnet 3 fois. Og det brukes også med følgende adverb, som brukes som regel med passé composé. For eksempel, d'accord, enig, ensuite, deretter, puis, plus tard, senere, bientôt, snart, tout de suite. Når det gjelder imparfait eller preteritum, jeg synes den er kanskje litt enklere å bruke, fordi det brukes for å uttrykke vaner ofte med adverbial som toujours, alltid, tous les jours, hver dag, souvent, ofte. Mon frère et moi rentrions tous les jours à 16 heures de l'école. Det er noe vi pleide å gjøre. Det brukes også ved beskrivelse av hvordan noen var eller så ut, beskrivelse av hendelser, natur, personer, bakgrunn og ting. For eksempel, il faisait chaud, je me faisais bronzer et j'écoutais le bruit des vagues. Det var varmt, jeg solte meg, og jeg hørte på bølgene. Det brukes også angående en avsluttet handling eller tilstand, det som holdt på å skje, ofte med adverb toujours, déjà, encore. Og så til slutt, det kan være en ramme for en tidligere handling, situasjon eller tilstand. À l'époque, on se mariait jeune. Det jeg tror det er litt viktig, det er å øve med forskjellige oppgaver og prøve å tenke. Er det preteritum? Er det perfektum? Er det sluttet handling? Er det en vane? Dere stiller dere spørsmål hele tiden for å prøve å få det inn. Og så skrive tekster, tenker jeg. Enten i perfektum eller i preteritum, eller å blande begge to.